På nøyaktig 110 år siden i dag nådde Roald Amundsen Sydpolen, og det var en stor bragd. Men hva har vi egentlig gjort som er en så stor bragd? Vel, ikke så mye. Vi sitter i hvert fall her, på hvert vårt kalde rom, og oppdaterer dere på hva nissene gjør hver dag i desember, drikker julebrus og venter på nissefar og Jesus. I dag er det 14. desember, og 10 dager igjen til jul. Yes, da er det, nå begynner det å nærme seg. Nå er liksom, dette er den siste dagen vi har liksom to siffer igjen til jul. Ja. Det er helt sykt. Det er liksom, nå kan vi telle på to hender. Hvor mange dager igjen til jul? Ja. Det er sykt. Jeg er veldig glad i jul. Det er jeg, og julen er den høytiden jeg bryr meg desidert mest om. Samme her. Svein deler ut grøt til alle sammen. Han synes det er så kos med nye deltakere og nye lukter og nye... Det er litt sånn som to klasser skal sove i samme ja. Gymsal. Ja, og så koselig. Og bare, ja, ok, Svein. Steven er åpenbart leise for at Kine er borte, og han rapper grøtbollen og setter seg på en bjelke i taket for å spise der. Tom går og snakker med han og advarer han mot at slik oppførsel kan føre til at han ryker ut, noe Tom ikke vil. Det er jo litt og Steven, ja, det er det. Så Steven sier da unnskyld til de andre. Olaf kommer inn og sier at de skal finne en person som skal møte han på Lovebro om 10 minutter. Og Timothy snakker om hvor fin bunaden til Olaf er. Og snakker om at om han er fast ansatt i TV Norge og gir han visitkortet sitt. Det blir Svein som møter på Lovebroa. Han får en sekk og oppgave om å kjøpe en julegave hver til deltakerne i løpet av en time. Så han skynder seg til et kjøpesenter og finner diverse gaver av ymse kvalitet. Svein kommer tilbake og leker nisse og deler ut gavene. Men ikke alle gavene faller i smak. Timothy får en kassettholder. Rajiv får et slips som lager lyd. Tom et kalligrafisett. Og Steven får en CD fra Tina Turner. Men Svein har glemt å kjøpe julegave til Asbjørn. Å, stakkars Asbjørn her. Ja, stakkars Asbjørn. Men han sier at han kan ta papiret og nøye seg med det. Og det viser bare hvordan Asbjørn ikke vil lage noen konflikter og bare er en snill person tvers igjennom. En omgjengelig type. Det er umulig ja. Å hate Asbjørn. Det er sånn som Asbjørn du vil ha med på en øde øy, liksom. Ja, det er sant. Ja. Men Tom, han liker jo ikke gavene i det hele tatt. Han liksom bare tar og shit-talker de og sånt. Og de er så utakknemlige. De viser bare liksom hvordan vårt samfunn er blitt i dag. At liksom, ja, men jeg skjønner jo litt liksom, hvem gir ut kassetter i dag? Altså, Boswell skal jo ut CD, ikke kassett. Og liksom... Kanskje Tom med kalligrafisett. Ja. Så det er liksom, det viser bare at Svein kjøper bare dritt. Men han hadde samtidig jo kun en time på seg, på å komme ja. Seg til senteret, og finne gaver til alle, og komme seg til ja. Ja. Det blir veldig dårlig tid, siden han bruker veldig tid på selve reisen, så det er liksom kanskje... Ja, det er jo sikkert. 45 minutter aktiv shopping. Ja. Det går kanskje. Beachleg-nissene. Danner en allianse om å få ut gråskjeggnissene. Denne alliansen er Tom både fornøyd med og misfornøyd med, for det betyr han får vært der lenger, men han må også være der med folk han ikke liker. Altså Svein. Yes. Jeg vil si en ting til om det er shoppinga. Ja. På grunn av at det er jo veldig vanskelig med liksom, hva hadde du gjort liksom hvis du skulle fikse gaver til alle liksom? Jeg tror jeg hadde ikke fikset noe liksom, i alle fall. Mange hadde nok fått det samme, og i tillegg så hadde de fått noe spiselig. Som jeg kanskje hadde hørt at noen av de hadde snakket om, og sånt, eller noen som jeg tror de hadde likt. Jeg er litt usikker på hva jeg ville gjort, men... altså en god krimbok, eller... jeg vet ikke, et brettspill,
som vi kunne kose med på låven. Ja, vi bare gitt brett spill alle. Ja, ja. Så hadde jeg hatt flere ting. Men, på grunn av alliansen til hvitskjegnissene, så er det da Marte som ryker ut i kveld. Yes, så som Tom sier, Marte, denne sangkåte Bauers Bertha. Ja. Timothy ber hun ikke snakke med noen fra utsiden angående hennes kjendisstatus. Og måten å si det på høres ut som liksom at han er faren hennes. Altså. Ja. Ikke snakke med pressen eller noe som helst sånt. Ja, ikke sant. Mm. Og ring meg når du kommer hjem. Ja. Og så får du ikke ha gutta på rommet. Ja, ikke ha gutta på rommet. Ja. Så, jepp, men da er det tid for pepperkake. Mm. Men dette er jo første gang vi hører om Asbjørns nøtteallergi. Det er sant. I Talking Head-delen før rulleteksten, så er det liksom... Det er viktig. Det er viktig. Det kommer jeg opp igjen noen ganger. Ja. Flere ganger, faktisk. Jep, dagens pepperkake. Min går faktisk til Svein, for han fortjener ikke så mye hat at det, ja, det var ikke de beste gavene, men liksom, det er utrolig vanskelig å kjøpe gaver. Og han prøvde jo bare å gi noen passende gaver. Så han prøvde jo bare å være snill. Så. Ja, ja, jeg ser det, men på min side så tenker jeg motsatt av deg. Jeg vil gi min til Asbjørn, fordi han ikke fikk noen gave. Ja, men det er det, det var en av de jeg vurderte. Ja. Og da har vi kommet til dagens juleanbefaling, så take it away. Dagens juleanbefaling er rett og slett da side om side julespesialen. Den har jeg sett nå 2 år på rad, og jeg kommer nok til å se den i år også. Veldig sånn. Det var jo på en måte siste episoden i sesong 6, eller hva det var. Og det er liksom, okay. Det er veldig koselig. Ja. Mens jeg bare ventet på at det skulle komme nye sesonger, siden det var jo en stor pause. Det var jo over et år, kanskje et halvannet år med pause på den serien. Som var veldig vondt. Det skjønner jeg. Mm. Kanskje jeg skal se den i år, så vi får se. Ja, har du sett den før? Nei. Jeg stoppet som jeg sier om siden når hun der burning-kjæringen var utro og stakk av. Oi, ja, spoiler kanskje, faen. Ja, men ja. Det har vært ute i en god del, altså. Liksom. Ja. Du vet ikke at nå er ikke selv interessert i det. Nei. Ja, uansett, hvis du likte det du hørte på, så kan du joine Discord-serveren vår, discord.nordremiere.no. Der kan du snakke med meg, Mathias og hun, som flotter han i Nisfer og Galt, du kan spille med oss, chatte med oss, kanskje du kan finne en ny venn i introduksjonsrommet der du kan dele dine felles interesser, eller kanskje du kan finne din nissemor, nissefar, eller et kjærlighetsforhold inne på datingrommet vårt. Og nå er det bare 10 dager igjen til jul.